Husmannsskolen. Det skal bli en tv-serie, eventuelt en spillefilm. Det har jeg ikke helt bestemt meg enda. All achievement, all earned riches, have their beginning in an idea. Så det det menes er det at alt starter med en idé. Og det som er så bra nå, det er det at jeg sitter med en veldig god idé. En skikkelig god filmidé. Og jeg vet at denne filmideen, den er så god at jeg kan ikke bare la den passere og bare, ja, jeg må gjøre noe. Så Norsk Filmfond, det blir første steget. Det som pappa har gjort nå, Liliana, se her nå. Nå har pappa sendt inn en søknad til Norsk Filminstitutt om manusstøtte. Da venter vi bare i spenning på svar. Jeg har jo en god følelse om at, ja, at dette kommer til å gå bra. Mamma har tatt dette. Ja. Da har det dessverre gått i den retningen at Norsk Filminstitutt ikke synes at min utdanning er bra nok for å kunne bli vurdert som manusforfatter. I tillegg til det så synes de ikke at jeg har vært med på nok profesjonelle produksjoner. Så det jeg skal prøve nå, det er jo også å overbevise Norsk Filminstitutt at jeg er god nok da. Så da skal jeg sende inn nye papirer, en oppdatert CV, og så skal de vurdere meg på nytt. Så da krysser jeg jo bare fingrene på at det skal gå bra. Tar det ikke så tungt, for at det er mange veier å gå når det kommer til å lage film. Men jeg hadde selvfølgelig trodd at jeg skulle bli evaluert, men jeg kom jo ikke så langt en gang. Jeg var ikke dyktig nok for dem til å kunne bli evaluert, men jeg må finne andre veier. Så dersom du ønsker å følge Flyfisher Film, Raymond Lorentzen, Husmannsskolen, hvor jeg da arbeider mot å få til noe, til å få til en spillefilm eller en tv-serie, så følg meg. Loven sitter nissen med sin julegrøt, så god og søt, så god og søt. Han er prøv og filer, og han er så glad, og julegrøten vil han gjerne ha. Rundt omkring så danser de som er rått, og de skvatter, og de skvatter.